SF-podden blir presentert av Eians Trafikkskole og Rent-A-Wreck Sandefjord. Utstyret blir levert av speakon.no, og vi blir publisert I samarbeid med Sandefjordsplass nettsider sp.no. I dag har vi med oss en helt spesiell gjest. Ja! Når vi har spillere på besøk, så har vi 10 faste spørsmål som alle må svare på. Det var årets feiring. Nå det lov å feire sånn når vi ligger under det, tror jeg. Og ukens artist, det ingen ringere enn. Bare sånn for at jeg ikke noe ulken. Jeg skal bare se hvor sprek han SF-podden! Ja, mine damer og herrer, SF-podden episode 98. Det nærmer seg stygt nå, altså. Hvordan, det en krøpling I studio da, med navn Ken Skalleberg, hvordan går det med kneet? Jo, det mye bedre da. Høres ut som kastanjetter når du går? Nei da. Nå går jeg jo vanlig, det gjorde jeg ikke til morgenen. Kastanjetter, det vel... I går måtte jeg hjelpe ut av senga, så... Såpass, ja. Sånn går Mold Voice fotball. Du må slutte å gjøre ting du ikke kan. Nei, det kan jo gjerne ta en liten reprimande med hvordan det skjedde, men det jo da enkelte, jeg jo sterk motstander av kunstgressbaner, og skal det ha seg at moderne kunstgressbaner har jo blitt spillbare. Men den lappete da, I saken her, den var kanskje lappete, ikke... Lappeteppe på Nanset. Nanset idrettslag burde jo ta seg en bolle og ti til. Når de inviterer til svaksynte karer til Old Boys kamp på en halvmørk lappeteppe av en 30 år gammel kunstgressbane, beinhard, helt ubrukelig å spille på, når de da har en over en halv kliss ny ledig bane ved siden av med flombelysning, som det fint hadde gått an å spille på uten å ødelegge knær og ankler. Så, men det ble en hard betaler, kne røyk, En lagkompis brakk nesa, så... Såpass, ja. Sånn skal det være. Går litt hardt for seg. Ja da. Ja da. Hardt for seg går det hos deg også, Leftore. Det går ikke så hardt for seg akkurat, men... Du ikke det? Nei, jeg spiller jo ikke fotball, jeg vet du. Ja, vi får se da. Forhåpentligvis så skal vi se Leftore spille fotball snart. Ja. Forhåpentligvis Ingen bør glede seg til det Og jeg gleder meg som en liten unge Ja, det gjør du nok Og det har ikke så mye å komme med heller Men vi samlet oss tre I studio Mitt navn Jørn Erne Graner Horntvedt Vi har hørt Ken Skalleberg og Leif Tore Markmann Takk for oss Neida! Bare tull her Da drar vi hjem Adjø Vi ser I dagens gjest Ja, det ingen gjest Det ingen gjest Skybert Vi fikk ikke noe svar Nei, vi begynner å bli lei av oss Ja Det skjønner jeg egentlig godt Ja Det gjør Men, ikke jeg Nei, du gjør ikke det. Du har jo ikke selvinsikt. Nei. Nei, men vi lager jo det beste mediaproduktet for Sandefjord fotball, så jeg skjønner ikke at noen kan være lei av oss. Nesten eneste også. Ja, det jo det. Men det helt klart det beste. Ja, uten tvil. Uten tvil. Snakker om de beste. Selvinsikt. Ja, ja. Sandefjord fotball har hatt bursdag. Ja. Hurra for deg som fyller ditt år, og så videre. Eller for... Bare for å si det, Kristoffer Schau har laget et alternativ, det har for så vidt Kyrre Holm Johansen også gjort, I podcasten Krisemøte. Undertegnene var på Krisemøte 24. mai, live på Rockefeller, hvor de presenterte disse låtene. Undertegnene hadde bursdag, og fikk da, om ikke dedikert, men I hvert fall første versjon av denne låta offentlig, ble sunget med undertegnenes navn. Jesus. Ja. Så det bare til å gå inn og høre på podcasten fra 24. mai. Jeg gidder ikke å synge den låta nå, for den ganske... Den passer seg ikke for dette publikummet. Jo, den ikke så halvgæren, skjønner du. Hurra, hurra, hvem bursdag I dag? Jo, det SF som har! Jo, det SF som har! Det ikke verre enn det. Du vil riste på hodet. Åra går, se på rynkene du får. Nå var det stille her. Du har avbrutet midt I låta. Nei, vi ble jo litt småflave på dine vegne. Ja, det skjønner jeg godt. Men andre vers som følger Åra går, se på rynkene du får Nå har det blitt 20 år Nå har det blitt 20 år Og så videre De rynker når det 20 år da Ja, tenk på det Jeg sang den her for noen barn I barnehagen her Det verre å synge den når det to år for å si det sånn. Men uansett stor hei sikkert Fordi hvordan var det der oppe på mandagen Når det ble feiret, Leftore? Det var veldig artig Det var jo selvfølgelig Det handlet jo veldig mye om etableringen for 20 år siden, tilbakeblikk. Masse morsomme historier, blant annet så Jaffa, som nå tilbake som markedsansvarlig, eller nei, kommersiell leder, heter det. Ja, det som titlen hans. Mm. Har jo også en fortid I Sandefjord fotball,
Og han var konferansier for hele evenementet, det var veldig artig. I tillegg så hørte vi fra tidligere daglig leder Øystein Ulsnes, Tor Todesen var der, Anders Hasle hadde litt å si, Jon Sigve hadde litt å si fra et supporterståsted, og så videre. Mye morsomme videosnutter, blant annet noen gjensyn med Jaffa og Effi. De er fine. Jaffa og Effis supporterskole, blant annet, anbefales varmt til en stor del av Sandefjords supportere. Det er mye positivt å hente opp og lære. Det ligger på YouTube, disse greiene her. Ja, det tror jeg det gjør. Det er veldig, veldig gøy. Nei, det var en veldig, veldig, veldig artig greie og en veldig, veldig artig stund. Jeg skulle vel kanskje ønske meg at man hadde gjort litt mer ståhei ut av en 20-årsfeiring, men veldig ålreit å være til stede der. Ja, nå blir det litt mer ståhei på søndag, for da er det uten at så mange vet det. Det må jeg bare si. Her bør klubben ta selvkritikk. Det har vært litt dårlig markedsført, det du skal snakke om nå, Jan. Ja, for her er det bare, bare til å komme opp i ringa, folkens, fordi det skal være en legendekamp. Er det 16.45 den starter? 16.15 vel? 16.15, uansett. Hver er til fire. Det blir legendekamp. Med, dobbeltsjekke det mens det bare... Ja, fint det. Med gode gamle helter. Jeg så det var en liten artikkel i avisa da, men er det talt? Her må folk opp i ringa. Må du promotere dette greiene her da? For det må jo komme folk og se på, hvis ikke er det noe vits i. Herregud, det er i snakkende stund, for det er jo ikke skrivende, så er det da torsdagskveld for vår del som sitter her nå. Kampen er på søndag. Det er ikke annonsert enda. Folk planlegger gjerne hva som skjer i helgen litt tidligere. Ja, om ikke måned, så i hvert fall en uke eller noe. Så hvis folk skal gå det på søndag, har planlagt å komme og være hjemme til klokka 6 på kampen, som jeg kanskje ser mange vil, så går de glipp av det her. Og jeg synes det er dørgende synd at det ikke går an å ta tak i det her tidligere også. Det er jo rett og slett bare flaut, spør du meg. Ja, dette det er dårlig håndverk, som du ville sagt, Jørgen. Det er korrekt, ja. Det er akkurat det jeg ville kalt det. Men uansett da, kamp er det. Kamp er det. Og vi kan lese opp lagoppstillingen. Startelveren er som følger: Per Stensrud, Effi, jeg gidder ikke å ta, altså Effi vet dere hvem jeg er, Thomas Heftedal, jeg tar kallenavn der det passer seg. Ja. Alexander Gabrielsen. Oi, da går vi beina igjen. Bare da røyk ballklubben karriere. Nestemann er en mann etter ditt kaliber, det er ikke din kjære Andreas Haugesson, men det er makkeren hans gjennom noen år, Hjalmar Johansen. Oi. Martin Jensen på venstrebekken, og så har vi Jon Midtunni, som jeg prøvde å invitere til podden mens jeg var litt kanakas. Han takket ja, så han kommer nok. Så har vi gode gamle Jørgen Jalland. Yes. Så har vi Ødegård senior, Hans-Erik Ødegård. Ja. Nå er han i Mjøndalen dessverre, men det får vi bare tidligere for. Staven som lagde Martin. rett og slett. Og så har vi... Og så har vi Samuel Isaksen. Larvik-turen, ja. Du er vel god, har dere vanket i samme kretser kanskje? Også? Nei, jeg har ikke det. Hvis dere nå gjennom 98 episoder ikke har fått med dere dette enda, det er 8 år siden jeg begynte å interessere meg på fotball. Det er ikke noe å si. Jeg bare vet at han har vært i Imre, at han er en trone. Slik som ja, du det stemmer nok, men jeg tror det er, vi er, nei, ikke samme menighet, nei. Han skal fly i hvert fall på gresset der. Yes. Det gleder vi oss å se. Også ikke minst, Magic. Skal Magic også? Magic spiller fra start. Oi. Vi må legge til at det er flytende bytter her. Ja. Og sist, men ikke minst, ved siden av Magic. Tegan. Oi. Der. Jeg har fra sikre kilder at når dette her ble dratt i gang, det er jo Effi og Tore Holden som er initiativtakere til dette her, så var Tegan den første man ringte til. Han sa ja, men nøyaktig et halvt sekund betenkningstid. Ja, glimrende. Ja. Og hvorfor sier man ja til dette her? Det er selvfølgelig banketten i etterkant. Der skulle man vært flue på veggen. For der tror jeg det kan komme mye greier. Men vi er ikke ferdige. Det er Benk også. Det er Benk også. Skule Notø. Oi. Ja. Han kjenner vi. Tom Helge Jakobsen. Nei. Magnus Dure. Bjørn Erik Runar Gendelui. Ja. Ludde. Sannsynligvis. Og venstrebekken Tom Kristoffersen. Oi. Bare kjent navn jo. Ja, det er jo det. Ja, de skal spille mot. Men Tom Kristoffersen, han er ikke så mange år siden la opp. Han spilte, nei, det er ikke mange år siden han spilte på Kisa. Det er ikke mer et par sesonger siden. Er ikke det? Han er jo, han må jo være stengammel. Han er jo på alder med Johansen. Nei, det mener jeg. 2-3 sesonger siden han spilte på Kisa. Og de gutta der. Ja, men det er...
Han holder sikkert koken da, ja. Altså. Det tviler jeg ikke på. Det blir uansett veldig gøy. Jeg gleder meg til det der. Og de skal spille mot SF gutte 16. Yes. Ja. De skal få kjørt seg. Gutte 16? Gutte 16, ja. Spørs om ikke de andre skal få kjørt seg. Gutte 16, tar du rolig. Dette har vi erfart før. Det er rutine. Ja, ja. Jeg er ikke sant. Ja, det går på rutine. Ja, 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 ja. Mye å si med rutine og plassering. Og... Så har du Jørgen Jalland og Jon Mytten Lee, og hvis Ludde også skal spille der. Ja. Nei. Så Tegan får... Blomstre litt. Magic Thorsen, skudd fra 40 meter, luskestrekk, krøsse, ferdig. Så det blir jo helt magisk. Sykemelding i Sparebanken på mandag. Han klarer å kare seg ned på jobb etter den kampen her. Når jeg intervjuet Vester, Jonas Vester, så hadde han også hatt en jubileumskamp med Runar Gutter 86, mm-hmm. og de hadde slått Runar Junior. Ja. Og de var ikke godt trent, for å si det sånn. De gutta her har jo vært i form, men ja. Ja, da hadde Kevin Larsen og sånn da. Ja. Men allikevel. Så jeg tror dette her kan bli en spennende betalje. Det kan bli gøy. Hvor lenge spiller du? 2x20 eller? 2x30 tror jeg. 2x30. Ja da. Det er ikke noe dritt. Nei. Bare håpe de får ut fingeren og annonserte, så folk kanskje... Jeg tror det er 2x30, ja. Ja, jeg gjør det. Får tid til å komme og se. Jeg prøver, jeg er oppdatert, skjønner du? Ja, du er flink. Ja, takk. Jeg prøver. Men det jeg tenkte da, for siden dette her kommer til å gå fort uten gjest og sånn. Hvis vi kunne valgt 11 spillere fra start... Oi, skal du ta den på Jeg skal sparken, ta den nå, og det gjorde jeg bevisst for at du skulle være litt uforberedt. Så her skal vi bli enige om en elver i løpet av 4-5 minutter. Ja, da... Jeg er ikke den som sier at P. Stensrud ikke kan stå i mål. For jeg synes P. Stensrud var en kul fyr. Og han var liksom litt... Var det du ler av nå? Nei. For jeg vil ikke ha Bugge tilbake. Nei. Bugge var legenda. Ja, nettopp. Så han teller liksom ikke. Nei. P. Stensrud er litt mer sånn, ja. Ja. Eller Jakob Skov Jensen hadde også vært kult å sett. Men han var ikke her så lenge. Nei, han husker jeg ikke engang. Nei, jeg husker bare navnet. Ja, men du husker navnet. Ja, men jeg husker ikke hvordan han var i mål. Han var ganske bra. Ja. Han var rutinert. Men P. Stensrud, synes det er et godt valg, jeg. Ja, skulle note da. Spilte ikke så mye av han eller noe. Nei, det er sant. Han var der lenge. Ja. Han hadde veldig lite hår, han ikke det? Han var litt som markmann her. Ja, men han bor jo sånn for enda. Han gjør det, ja. Ja, han er lærer. Se det, hva du kan. Ja, nei, jeg har vært og hatt en jobb for den for noen år siden. Du skulle egentlig spille kamp mot Espen Holtan da, du. Skulle kanskje det. Men han skal ikke på laget. Nei. Men, høyre bekk, der har vi Effi. Effi er greit. Men okay. som innbytter der, hvem vil du ha på høyre bekken der? For jeg har en danske der på lista som jeg gjerne skulle sett, altså, som jeg likte veldig godt. Få høre da. Ole Tobiasen. Ja, han var fin. Han var veldig fin. Så, jeg vet ikke hvem det er. Vi har et stort spørsmålstegn i studiet. ja, okay. Men jeg vet ikke hvem det er, og jeg kløpper på navn. Så, men ja, jeg husker Ole Tobiasen, ja. Ja, du gjør det, vet du. Ja, ja. Han var rutinert og god. Mitt forsvar der, Andreas Haugesson er jo selv... Ja, det er jo en selvfølge. Ja. Men... Trym Bergman. Ja, men hva er han midtstoppet? Var ikke han venstrebekken? Nei, han spilte litt egentlig begge, men han var jo egentlig venstrebekken. Han var vel det. Men jeg vil ha på Trym Bergman, jeg også. Ja. Det er rart at ikke han har sagt ja til men, å komme. Men godeste Fredrik Kjølner og Augustsson. Ja, enig i det. Det var vel... Og da er Gabrielsen god som innbytter der. Hardt og brutalt. Ja. De to. Kjølner, ja. Kjølner rødde opp. Jeg hadde en kollega som trodde at Kjølner var den kjekkeste SS-spilleren hun hadde sett. Ja. For jeg spurte om det. Hvem er den kjekkeste SS-spilleren hun hadde sett? Og så Fredrik Kjølner. Du kan si mye om Fredrik Kjølner, men kjekk! Altså, det tror jeg ikke han kan skryte på seg. Hun var enig i det etter å ha sett bildene på nytt. Håper ikke du møter han nå. Han er like hans kar, men kjekk! Det er han ikke. Det er ikke noen liten gutt. Nei, det er heller ikke. Jeg er en liten gutt. Ja, i forhold til Fredrik Kjølner så er vi små. Ja. Men, ja, da er vi enige der. Venstrebekken så er jo Martin da, som spiller, og det er jo for så vidt et greit valg. Ja, men Trym Bergman, må inn i diskusjon her. Ja, du får nok sitte på benken og spise røde pølser hvis det er snakk om Martin Jensen og Trym Bergman også. Ja, ja Trym Bergman. Ballhall. Oi. Skal vi kjøre 4-4-2, eller bare for å gjøre det litt lett? Ja, vi gjør det. Samuel Isaksen, aldri vært min favoritt. Det må jeg bare innrømme. Nei, jeg har litt motsatt. Det har ikke vært noen favoritt, men jeg har bestandig i perioder når han var god, så synes han var meget god. Så jeg har litt sansen for en litt stille og tilbaketrukken fyr som var god på banen. Ja.
Så det er, det er jo gjerne da, bestandig. Ja, ja. Ja, det var full spiker. Men taklingssterk var han vel aldri. Nei, det kan ikke han skryte på seg. Kjekkere enn Kjøller, men taklingssterk, det er... Har ikke hatt mye skrubbsår. Nei, det tror jeg ikke. Men det er klart, en fyr... har du noen nær minne, eller? Du bør ikke ta fra 2000-tallet her. Nei, og må jeg ikke det. Nei, jeg satt bare og tenkte hvem jeg husker som ikke spiller enten hos oss eller i det hele tatt lenger. Hvem jeg kunne tenke meg generelt å ha med på et sånt lag som dette her. Og det er ikke så fryktelig mange jeg husker som ikke spiller i det hele tatt lenger, for det første. For det, siden jeg da ikke har holdt på med dette her så fryktelig lenge, så spiller jo fremdeles en hevade i fotball. Men jeg tror vel egentlig vi er på andre siden, men jeg husker jo at... Erik-André Lamø var jo en god kantspiller. Han, ja, han var på venstre. Og, men det var venstre kant. Ja, han kom vi tilbake til, Lamø. Ja, da holder jeg kjeft forløpig, ja. Så kan jeg si Lamø kommer dit. Hva med Dieng? Han var morsom. Nei, det var mye... Nei, vi skal, altså jeg vil ha Ludde der, jeg er på kanten egentlig. Ludde som kantspiller. Ja, var Ludde nå utpreget kantspiller? Nei, men 4-3-3, vet du, det var jo det du spillet mest. Ja, kanskje vi skal kjøre 4-3-3 i stedet? Ja, vi får kjøre 4-3-3 da. Ja. Ludde, altså vi har Frode Fredriksen. Ja, Frode var fin. Frode var fin, vet du. Ja, det var lung type. Han hadde god ro og balanse. Der traff du spikeren på huet. Jeg synes Frode var fin også. Ja, han balanserte midtbanen veldig flott den tiden han var her. Og hvis ikke Frode kunne, Tommy Knarvik. Jeg er jo ikke til å stikke under en stol. Det er vel Tommy Knarvik som blomstret i SF etter å ha slitet i noen år. Ja, det vil jeg absolutt si han gjorde. Ja, han var knallgod den ene sesongen der. Ja. Og på den andre, Jørgen Jalland er vanskelig å komme utenom også. Det kommer du ikke utenom. Nei, det gjør ikke det, vet du. Enkelt og greit. Nei, men det her gikk jo som en drøm, det her. Ja, veldig. Nå er det de tre foran, da. Ja. Tegan, moro. Mm. Hva med Paul Alexander Kirke? Han spiller han da. Det var ikke lov, det. Vi kan ikke ha spillere som fortsatt spiller. Det må vi være enige om. Ja, så da, det kan vi ikke. Tegan og Thorsen kan bytte på midtspissrollen der. Og så skal vi ha to kantspillere utpreget. Mm. Hvem tenker vi da? Jon Mittunli var fin, vet du. Og han skal jo spille også, så det passer veldig bra. Ja, men Mittunli kommer ikke utenom. Han har jo en av de kuleste supportersjangene som har vært også. Og det er? Det husker jeg ikke, men den var bra. Satte virkelig spor den? Ja, den. Nei, men jeg bare husker den var bra. Det var jo da de kunne lage sanger. Men den var bra. Den var bra. Og så har vi jo... Vi har jo en fyr som Tony Kleko også, som er... Altså, han var kul når han var her. Og jeg var også... Jeg var den eneste i hele Sandefjord som faktisk likte... Tony Kleko? Nei, ikke Tony Kleko, men det er en annen fyr her. Soboski, da... Sobotsic, ja. Du må ikke glemme han. Thomas Sobotsic, han må være på hedersplassen der. Ja. For han... Det er vel noe av det beste som har vært her. Ja, han og Carlos er vel de to beste spillerne som har vandret i den klubben her. Ja, Carlos. Han vet hvem du er. Grossmüller. Grossmüller. Ja. Han med andre ikke har hatt så mye bra spillere innenfor samfunnsfotball, da. Du er jo så farget, vet du. Farget? Jeg er jo ikke farget, jeg har jo sett den spille fotball. Altså, hvis ikke du ser at han er ganske bleik. Hvis ikke du ser at han var god fotballspiller. Han kan ikke ligge farget som Tony Kleko. Han var jo ikke elendig, men han, i forhold til hvordan han ble hauset opp, så leverte han jo på ingen måte når han var her. Nå må vi bare kutte han her ut fra... Nei, men han jeg tenkte på som ingen likte. Tren sokk over ufå. Ja, for det her holder du ikke om. Han jeg tenkte på som ingen likte. Som røyka 20... Ah, han skal ikke inn der. Admin Rasic, ja. Morsom. Han er morsom. Han var vel med... Og du klager på meg som ikke kan si at Grossmille er bra fotballspiller. I hele tatt nevne det navnet der. Vet du hvem det er? Visst vet jeg vel hvem det er. Han satt mer på første etasje og røyka rødprins enn han var på treningsfeltet. Og fikk en million for å sitte der og røyke hjem. Ja, men siste mann inn. Tuelo. På kant? Ja, på kant, ja. Han spilte der under Nordli, vet du? Ja, jeg vet. Husker Tuelo, var av på påspiller. Blomstret til søppelbøtte. Visste aldri hva du fikk. Nei, men han var jo så uforutsigbar. Tuelo, kan han fra Larvik, jo. Jo, snakker om uforutsigbar spiller. Ja, det var han. Turen han nå, tror jeg. Neida. Men så har du Mats Lehmann, da. Da blir det Tuelo. Det her gikk fort.
Her er det bare for dere lyttere til å kvarulere. Det må jeg bare si. For det sikkert noen navn vi har glemt her nå. Vi kunne nevnt mange, ja. Men det var de vi nevnte. Ja. Så det er bare til å kvarulere vei. Ta altså kommenter. Når dere har hørt dette her, kommenter på den posten som SV-podden legger ut. Hva slags lag dere ville hatt, hvis dere kunne velge fritt. Av spillere som har lagt opp, vel å merke. Er vi enige? Ja. Yes. Goodie. Da skal vi begynne på show. Ja, skal vi ikke det? Jo, vi på begynner. På show. Hva var det for noe? På show. Ja. Kampen som var. Kampen som var, ja. Det var Stabæk det. Ja, var det ikke det? Det var frustrerende greier, nok en gang. Det er frustrerende, er det ordet som oppsummerer sesongen for Sandefjord fotball i år, eller? Det som var utrolig gøy med hele den, selv om det var grusomt sluttresultat på en måte, det var jo at vi skåret 3 mål. Jo da, det er greit det. Og, men vi har vel, jeg tror vi har sagt tidligere at Sandefjord må jo skåre 4 for å være sikker på å vinne. Nok et poeng her. Hvor det treffer. Jo. Ja, jeg vet ikke hvor nøye du skal gå gjennom den kampen. Ja. Jeg skal gå gjennom målet, tenkte jeg. Ja, så skal jeg gå gjennom en situasjon. Ja, gå gjennom en situasjon, så skal jeg... Skal du følge det? Ja, jeg skal bare ha en kort oppsummering til slutt. Ja, det er greit. Er det greit? Så kan du Stabæk, jappe deg imellom alt det andre... jeg japper meg imellom. Stabæk åpner mest. Det er greit. Holde på her. Ja. Ja, de tar også ledelsen etter 17 minutter. Etter en dødball. Det vil si at ballen har gått i blokka, og så har han gått ut igjen, og så tar litt tid. Og så finner Mo et fantastisk stort rom bak Asemi, som ikke er vant til å følge der, virker det som. Får enorme mengder gress å løpe på, som Tor Egemyr har sagt. Og slår inn til Njaye, som kom på ballen før Valles, og setter ballen i nota. Forsvarsspillet der er ikke topp. Det ser til og med jeg som gammel spiss, at det er litt rostent. Og Valles er på feil side av spilleren. Da må du komme her foran, på en eller annen måte. Men det er også, etter 31 minutter, så går det litt andre veien. Da er det Engblom som jager en ball, som ser ut på vei på å være litt ute, men hele ballen var sikkert ikke ute. Kjempejobb av Engblom. Da. Rett og slett. Og han gir ballen til Reima, eller ballen ender hos Reima. Er det vel mer riktig å si. Og Reima, vet du, høyre bekk. Han har hørt på oss, han. Han har trent på innlegg. Ja, han har det. Ja, treffer Rufo. Rufo får et litt dårlig første touch, men det gjør at han kan dra en finte. Og så smeller han ballen i nota. Det er en god scoring, vil jeg si. Nydelig. Kontrollert og fint. Det er fin analyse av Jørn her, som sier at han får et dårlig første touch, han må gjøre en finte. Jeg satt og så akkurat den situasjonen der og tenkte, det er så deilig med tobeinte spillere som bare tar på den ene og bare lemper den inn med den andre. Jeg ble så glad, jeg. Ja, så var fin scoring. Men grunnen til at han får tatt den finte er et litt dårlig første touch. Ja da. Men det kan ta finte. Ja, det kan godt hende jeg er kontrollert. Ja. Men det er... Tvilsomt, men sånn er det. En god prestasjon, rett og slett. Ja, og veldig deilig at en ny spiller skårer. Åpner målkontoen, ja. Ja, fint. Trykk next. Next, ja. Stabæk får en kjempesjanse før pause. Ja. Og da er vel Høybråten som header mot Valles. Valles er veldig avventende. Bordi er ikke avventende i det hele tatt. Og hopper opp og header ballen forbi. Valles har ikke fart nok til å ta en bolig. Heldigvis er Holmen Johansen parat og langt ute som han pleier å være, sånn at han stresser bolig til å skyte over. Heldigvis. En etter pause, det var vel helt greit? Ja, startet litt tregt, men kom seg etter hvert. Ja. Synes av det? Ja, synes av det også. Ja. Andre omgang, 10 minutter tar det i andre omgang, 55 minutter, før Fella viser hva han er god for. Og det målet til Fella der, han skyter i stolpen, fanger egen retur, jager og slåss. Sånne mål, jeg digger sånne spillere. Ja, det er så deilig. Som bare gir seg, og hadde vi hatt mer av den innstillingen i laget tidligere i år, så hadde flere baller ligget i nettet. Ja, fang, jager og kjemper og smeller ballen opp i nettaket. Ja, du skal ikke gi deg før ballen er vekk. Nei, og det er fantastisk. Det var en fantastisk scoring. Det var så deilig arbeidsscoring. Åh, nice. Altså, så deilig da for Fella som ikke har spilt fotball på lenge. Og jeg synes jo det er drittøft av Martin å sette den inn i en startelver. Det kom som et sjokk, og det hadde jeg aldri regnet med. Ikke heller.
Og, jeg er helt enig. Men det viser jo at det er en fotballklok mann, for det han gjorde på banen der, det, han dummer seg ikke ut. Nei. Det gikk jo rykter om at han var kanskje ikke helt i den formen han burde være, men det så ikke akkurat ut som han var så dårlig trent, spør du meg. Nei, det var jo riktig å ta ut når han ble tatt ut, men han har holdt mål så lenge han var på. Så ja, og han var veldig på. Helt enig, helt enig. Dessverre da, så er en overgang imot som skjer etter 69 minutter. Da er det Boli som lurer offside-fella. Både ringen og Valés henger litt igjen der. Boli kommer alene med Holmen og gjør ikke noe feil der. Setter ballen midt i mål. Ja, men det skulle vært tettere på mål. Altså, det, er jo... ja. Det blir litt for lett. Mm. Det gjør det. Men, innbytt til Storbekk, vet du. Duket for hel ved, har jeg skrevet der. Ja, hel ved via frispark. For et frispark. Herlig skru rundt muren. Nydelig. Nydelig oppe i vinkelen, ja. Alltid ledig krøsse, selv om keeperen er på den der. Innoverskrudd. Det er pent. Det er veldig pent. Ja, det er deilig. Det er deilig. Keeperen er etter, men han er dessverre litt for treg. Det hjelper ikke å ta ballen. Det er ikke dessverre det, heldigvis. Ja, for det er vanskelig å ta, for han skrur mot keeper. Ja, det er jo greit å kunne bokse den ut, men han kløner den jo litt innom. Ja, det hjelper liksom ikke å ta ballen når du står en halvmeter på innsida av linja. Nei, det er pen frispark. Det er pen frispark. Ja, veldig ferdig snakket. Ja. Og det er sterkt, SF, da. Og ligge under. Ligge under. Og ligge under. Ikke ligge under, men ligge under to ganger, og så komme tilbake og snu det, begge gangene. Det er sterkt. Unnskyld, de lå bare under en gang. Ja. Men de fikk scoring imot, og kom tilbake igjen. Det var det jeg skulle tilbake. Ja, det var det jeg trodde. Nå ble jeg litt usikker. Ja, for Sandefjord tok jo ledelsen her 3-2. Ja. Og den holder lenge, den, nesten til slutt. Men det er mange ting som gjør at dette her ikke helt går veien. For eksempel at 89 minutter, når en mann i svart drakt, han var ikke svart kanskje, var rosa, samme kan det være, dømmer på noe som gjør at jeg ikke kan skjønne at han har ufattelig, helt ubegriplig dårlig fotballforståelse. Ja, så hvis han skal dømme, hvis han skal dømme på det, så hadde han ikke gjort noe annet enn å blåse hele kampen. Ja, men det har jo ikke noe med situasjonen å gjøre det hele tatt. Det er ikke frispark engang. Altså, det er ingenting. Det er Valés da, som holder litt i drakta til OI. Nei, han holder ikke engang. Jo, han drar litt i drakta. Ja, men han slipper etter et halvsekund. Men poenget er at ballen er jo ikke i nærheten av den situasjonen. OI er ikke i nærheten av å få tak i ballen. Altså, det er ingen som skal sentre på den uansett. Ballen går ut på 16 meter. Du blir skutt mot mål, like utenfor. Om den ballen hadde gått i mål, hadde de straffe da? Tvilsomt. Tvilsomt. Ikke sant? Og hva dømmer du straffe for? Det lurer jeg på. Det er en duell i feltet der. Ja, så nepe når han står og forklarer seg etterpå at det er forkastelig. Sitte og høre på han der pipa. Altså, som sagt, det bare viser pro på ufattelig dårlig fotballforståelse, for du har jo ikke noe forståelse av situasjonen i det hele tatt. Stabæk får avsluttet et angrep. Hva er det du driver med? Det er jo ikke akkurat første gangen en norsk dommer i Eliteserien ikke helt skjønner hva som skjer på banen, da. Men, nei, det er bare helt... Det er hårreisende. Ja. Det gikk bra. Det gikk bra, for Holmen Johansen gjør en klasseredning. Det er keeper i det, vel å merke, men allikevel, da. Den, han tar den. Redder du straffe, så er det... Det er kvalifisert som bra. Det er helt riktig. Jeg er helt enig, for det så jo ikke ut som han anstrengte seg så mega mye for å ta den ballen der. Den var grei for han å ta, men likevel, jeg er helt enig med Ken. Redder du straffe, så er det bra. Altså, det er ingen som diskuterer det. Nei. Men kan vi ikke få lov å være enige for dem ikke vi trenger å diskutere det da? Juksa viser seg, tenker jeg bare, altså. For det er, nei. Og jeg hadde diskusjoner med folk fra Eurosport som på Twitter. Som, det var én fyr i hele Norge som mente det var riktig, uten hos Davids-supporterne. Ja. Jeg skjønner ja, da blir det mye straffer forover. Hvis vi skal blåse på alle sånne situasjoner. Ja, det går ikke an. Blir det straffebonanza? Da blir det håndballsiffer. Ja. Og så er det Pau Mora som gjør noe helt ubegripelig. Han begynner å kaste baller inn på banen. Hvorfor gjør du det? Ja, hvorfor gjør du det? Nei, det er tullete. Det er barnehage. I min mening så burde han jo fått karantene av SF etter det her. Ja, det er... Hadde jeg sittet, hadde jeg gitt den tre kamper. Ja. Hadde ikke mokka. Nei, jeg hadde ikke det. Jeg hadde drit i om det var Zinedine Zidane, og så hadde han gjort det der. Tre kamper, bare hold deg hjemme. Ja, det er helt du får klott sitte på tribunen en gang. Det er klovn. Klovn. Ja, det er flaut også. Det er svært i sånne for fotball også. Han får gult kort ved å sitte på benken og kaste ut baller. Altså, det er så rart. Det er rare. Det er rarere enn den trøyedragingen han hadde på 10-15 meter der. Ja. Jeg fatter ikke.
Og da de ender jo med at dommeren egentlig blir litt irritert, tror jeg. Legger til... Ja, det skjønner jeg. Jeg skjønner det veldig godt, jeg. Jeg skjønner det veldig godt. Ja, da jeg ikke enig med dere. For selv om det var litt tullete, eller langt over snittet for litt tullete, så det ikke grunnlag for å legge til enda drøye 5 minutter, eller hva fankerne det ble til slutt. 8 minutter tillegg til sammen. Ja, da kan jeg ta det jeg egentlig skulle inn på i stad, da. Som jeg er sterkt uenig med Leif Tore, det her er en stygdom, ikke bare SF i den kampen her, men generelt i fotball, mot slutten av kamper, den der forbanna drøying av tida, uthaling, og det er bare på sin plass at dommerne begynner å legge til så mye som de gjør. Det blir gjort i England, konsekvent, så blir det lagt det. Se på en League 1-kamp i England, for eksempel, jeg følger litt med på League 1, stadig 8-9 minutter tillegg, det blir slått så hardt ned på, haling av tida mot slutten. Valles på slutten her, som blir skadet, det bare tull han holder på med. Gå av banen da. For du blir straffet for det, og det flaut at laget du holder med oppfører seg sånn, og den der, ja, altså det du måler, det, nei, vet du hva, jeg, akkurat her jeg faktisk litt enig med dommeren, og så brutalt sett litt vekk at jeg har blå øyer, for det klarer jeg ikke å ha i sånne situasjoner, det der jeg blir flau. Jeg synes jeg så fortjente nesten den baklengsen, bare på grunn av den halingen av tida de driver med. Men, og det synes jeg alle lager, ikke bare SF. Men problemet jo at det ikke noe konsekvent linje her. Du kan ikke plutselig begynne å legge til 8-9 minutter, mens i en annen kamp så har det blitt lagt til 4-5. Nei, det jo opp til dommeren der og da, men jeg sier at sånn burde det vært generelt. Ja, det og det burde jo egentlig vært sånn at det skulle vært balansert, ja. Sånn at hvis... Ja, det er drit i det. Drøying. Bare... drit i drøying! Ja, men jeg helt enig med deg, Ken, og det er dårlig. Det er utrolig dårlig. Og det bør straffes, jeg helt enig i det. Problemet når det en dommer som ser det som sin ansvar å gjøre det, og alle de andre gir beng i å gjøre det, da blir det helt på trynet idiotisk. Ja, det må være og da mener jeg at i den kampen her, så var det utrolig feil å gjøre det på den måten. Ja, det er feil å gjøre det i et enkelt, isolert sett. Så klart synes jeg det surt at det skjer. Men jeg synes det burde vært en sånn linje over det hele. Ja, det er egentlig, ja, synes jeg det, når du passerer 90 minutter, så er det sånn hver situasjon, så dommeren har klokke. Ja. Han kan stoppe klokka hver gang det en situasjon. Skal ikke spille, det minimum 4 minutter? Nei, det 4 minutter tillegg. Men det 4 minutter effektiv fotball. Yes. Tillegg. Helt enig. Sånn skulle det vært. Ja. Og det ikke så jævlig vanskelig å få det. Det jo, det det, fordi at de dommerne de har utfordringer med å gjøre mer enn én ting av gangen. Neida, de klarer ikke å dømme kamp og stoppe klokka samtidig. Nei, men det må de få som en retningslinje da, av NFF. At tilleggstida, den av dommerforbundet, der har Terje Hauge noe å gjøre. Skal være hele, effektiv spilletid. Egentlig hele fotballverden har noe å gjøre der, som i hockey. Ja. Det ikke noe tull. Det stopper dem klokka hver situasjon, spiller 3x20 effektiv fotball. Hadde de begynt med det i fotball også, så hadde det vært slutt på mye av filming, det hadde vært slutt på drøying, og det blir kvitt mye av det som har gjort fotballen faktisk litt, som har gitt fotballen litt dårlig reklame i det siste. Jeg er helt enig. Lagerbæk foreslår jo 230 effektive. Ja. Helt greit det. Uansett da, på den der forbannet overtida som var for drøy i den kampen her, men på generelt grunnlag kanskje ok, men akkurat her synes jeg var ikke så på sin plass, det at Stabæk lemper og lemper inn i feltet, og til slutt så kommer det en lumpe som så høy og så løs, at jeg og flere med meg tror jeg mener at Holmen Johansen vil komme ut og plukke. Ja, det ikke bare Holmen Johansen. Ja, han en offensiv keeper, han skulle vært ute og plukke av, men du har to stoppere der som lar en mann bare få lov til å bevege seg fritt. Jeg er helt enig i det. Og det Valles som gudene vet, en av dem må jo ta tak i han, mann. Ja, det må gå i kroppen, det. Ja. Du må det. Skal ikke være, det jo skammelig å sleppe inn det målet på den måten. Ja. Han står på 5 meter og header uhindret. Ja, dem ligger jo en meter fra han begge to. Og det er 3 stykker som kunne hatt sikret 3 poeng der, som gjør at det ikke blir 3 poeng. Jeg bare ser for meg i hodet mitt at Holm Johansen bare går ut og plukker ballen, og så legger du deg ned opp på ballen, venter til spilleren har gått ut av 16-meteren, så spiller du ballen opp, kampen ferdig. Ja. Så enkelt hadde det vært. Yes. Dessverre det lettere å si enn å gjøre. Ja. I hvert fall ettertid. Men 3-3 da. 3-3, uavgjort. Sett over alt. Et helt fair resultat. Og jeg tippet i hvert fall uavgjort. Ja, det skulle da.
Ja, vi går kjapt over til spillerbørsen. Holmen Hansen slipper inn tre mål. Det seg selv er jo grunnlag for en femmer, ikke noe mer. Nei, han redder en straffe, men så har han den siste situasjonen som han burde være bare ute og plukke. Lange mann. Så fem, helt greit. Godt vi enige der. Reima har assist. Ja. Jeg synes ikke han gjør seg bort i den kampen. Nei, så tar han en professional foul som han må gjøre. Ja, viser rutine. Egentlig beste i forsvaret i den kampen. Der er vi. Helt på bølgelengde. Ja. Seks poeng. Godkjent. Høybrotten. Og Valés. Og Ringstad. Og Ringstad for femmere hele gjengen. Skikkelig midt på tre. Ja, det var det altså. Det var noe bra. Så ja, de svakste her, så synes jeg Valés faktisk sliter litt i den kampen her. Ja, han burde nesten, han vipper på fire. Ja, det er en svak flak. Det er ikke langt ifra. Jeg tror vi kan vippe ned, ja. Ja, det er jeg enig. Han får fire. Ja. Høybrotten fem, Valés fire, Ringstad fem der altså. Valés og Paulsson får fem begge to av meg. Det er helt greit. Det er ikke noe høydere, men heller ikke dritdårlig. Nei, det er midt på treet. Ja. Litt under godkjent. Fella mener jeg er Sandefjords beste. De minuttene han spiller, så synes han er nesten totaldominant. Ja, med tanke på oppkjøringen hans, så er det jo helt rått. Ja. Og hvis dette er starten av hva vi får se av Fella, så tror jeg han kan bli ekstremt viktig. Ja, han kan være... det som vipper. Ja, det kan være det som vipper. Ja. Så han får 7 poeng av meg. Ja, det er helt ok. Sandefjords beste. Rufo får godkjent. Ja. Han forsvinner litt. Han til det så forsvinner litt. Han blir vel litt sliten han også, kanskje. Ja, men han var god. Det var, tror jeg, den beste kampen Rufo til nå. Ja, han har ikke fått spilt så mye da. Så nei. Jeg synes han gjør en helt grei figur. Ja, og det er jo et veldig godt mål. Det er jo en kontant, presis scoring. Ja. Nei, 6 poeng godkjent, Rufo. Sandefjords nest beste, kan man vel si, kanskje. Ja, ja. Asemi og Engblom. Engblom skal få for arbeidsinnsatsen der. Ja. Han er med på å lage det første målet. Og han får femmer. Ja. Jeg har fått litt mer av han den kampen her. Ja, men samtidig å gi Asemi det samme som Engblom, synes jeg blir feil, for jeg synes ikke Asemi kommer like mye rett som Engblom. Nei, helt enig. Han skal ned på en firer. Ja. Engelmo 5, Asemi 4. Så har han faktisk liten jobb å gjøre i forsvar på første mål. Ja, liten en, for å si det mildt. Ja. Hvordan? Ja. Skulle skjært mer direkte inn, ikke springe så mye etter. Det er, jeg burde falt av mye før også. Ja. Sakke opp der i det hele tatt. Mai. Det er noe så. Neste kamp. Da spretter vi videre da. Gjør vi ikke det. Kampen som kommer! Kampen som kommer. Jeg prøvde å få tak i informasjon om Halvdan Sivertsen. Ja. Kontaktinformasjon. Det var ikke lett. Nei, det tror jeg på. Her går mye gjennom management. Det hadde jeg ikke tid til. Så dessverre, jeg også prøvde å få tak i noen Bodøglimt-supportere, men ingen som har svart meg på mail. Så da sitter vi her og prater om Bodøglimt. Da. Ja, det er ikke så vanlig med mail i Bodø enda. Kan du fortsatt si på fax. Hadde du så lyst til å prate med Halvdan, så det er irriterende. Uansett... Bodø/Glimt er kampen etter oppvisningskampen. Ja. De ligger på 11. plass. Ja, våkna litt, de. De har det. Vært meget gode de siste fem. De har 26 poeng nå, ja. På 21 kamper. Har slått litt nå. To seier på rad. Ja. De har 3-1-1 de siste fem. Mm. De vant mot KBK, altså Kristiansund. De vant mot Tromsø, og de vant mot Sarpsborg. Henholdsvis hjemme borte hjemme. Mm. Så spilte de uavgjort mot Odd i Skien. Nei, unnskyld, uavgjort mot Odd på hjemmebane, hvor Odd egentlig burde ha vinnet. Og så tappte de mot Godse for 4 kamper siden, 4-0 på bortebane. Ja. 1-1 mellom laga i april. Flamur, putta. Stemmer. Herlig, det var vel den voldige skåringen etter Flamur i bildet med. Den var fin. Men altså, det ligger jo an til en ganske jevn batalje dette her også. Ja, det blir jo det. Det blir jo en knokkelkamp igjen da. Det er jo, men hva skal han gjøre? Det er jo bare all in. Ja, det er jo ikke noe du, altså nei, de siste linene må vinne stikker. Det er bare all in. Ja. Ja. Og så skal dette her ha noe håp i det hele tatt, så må, den kampen her må vinnes. Altså det er ikke noe taper i den kampen her, så det, da bare sier jeg det, da er det os også. Ja, må det er, ha tre poeng nå. Ja, det er ikke tvil. Så... Det er ni kamper igjen. Ja. Live and let die. Og nå er man jo, siden man ligger der man ligger, så har man jo på en måte ingenting mer å tape. Har man alt å vinne.
Så det er jo bare å kjøre på og gi hjerne i hver eneste kamp. Det er ikke noe å spare eller holde igjen eller noen veis ting. Det er bare å... Gønne på, gutta. Gønne på. Ja, det tror jeg de gjør. Løp dem flate. Slå dem flate, gutter. Samme Montebello. Glimt har jo Knudsen, bergenser, som trener. Ja, han var, litt sånn ubeskrevet blad. Han var trener i Åsane ved intervjuet Knudsen. Ja. Det var han som kjente Mjelde fra Krubba. Oh, ja, stemmer. Stemmer, og han, ja. Ja, ja. Ja. Så det er bare til å gå tilbake inn i arkivet og så høre på intervjuet med Knudsen, oppegående fyr. Ja, ja. Han spiller 4-3-3, og han bruker Friedrich i mål. Og så er det sannsynligvis da Isodoro, Bjørnbakk, Mo og Bjørkan, mm-hmm. så vidt jeg har skjønt, som spiller i fireren bak. Og så er det Moberg, Angel, som skårte mot Sandefjord i Bodø, og Saltnes, vil jeg tro, som tar de tre på midten. Og så har vi Sinkernagel, Humperhagel, ja, und, hey, på den ene kanten. Og så har vi Fardal Oppsett, og vi har Lajoni. Oppsett er skummel, ass. Han liker jeg ikke. Nei, så jeg kjenner ikke det Glimt-laget her i hele tatt. Jeg ser annet enn at de spiller i gult og kommer fra Bodø. Gult og svart. Stort sett det jeg gidder å følge med. Han Mini har spilt der. Ja, det vet jeg. Ja. Og Brødren er bersk. Brødren er berg, ute. Bersk. Skal vi se. Jeg tror Valles fikk sitt fjerde gule nå. Gjorde han ikke det? Eller var det forrige kamp, det? Nei, nå må du sjekke orglet. Vet ikke. Jeg skal sjekke orglet. Ja, han kan ha kanskje stått over. Kan jo pause da, for det var veldig uprofesjonelt leitere. Det burde du visst før da. Det burde du visst det før. Vi han, fikk ikke, han har stått over han selvfølgelig. Ja, han har stått over han. Kan du se. Nei, så feil kan man ta. Fulltallig. Fulltallig, vet du. Fulltallig. Da blir det jo lett for oss å ta ut laget da. Ja, fint. Det blir ikke det, vet du. Nei. Det blir ikke det. I det hele tatt. Er Vicky... Holden Johansen i mål. Ja, ja. Er Vicky tilbake igjen? Ja. Han er tilbake? Det har jeg gjort. Han er klar. Da er jo spørsmålet da. Får vi se... Jeg personlig, Holden Johansen er greit. Han må stå. Vicky på høyre, Reima og Høybråten i midten? Ja... Hvem vil du ha på venstre da? Ringstad? Ringstad, ja. Ja. Spennende. Friskt. Oi, Ken ble veldig stille. Det som ikke... Ja, nei, stille, ja. Ja, jeg synes jo ikke Reim har gjort seg bort på høyre, ja da, men nei, jeg synes ikke det er litt. Samtidig så gjorde jo Valles seg litt bort i sentralt ja. Mot Stabæk. Og Vicky er stødig på høyre der. Jeg tror nok den prestasjonen vi så av å lese nå på mot Stabæk, det var nok et engangstilfelle. Han har spilt såpass ja, nå har såpass høyt nivå tidligere. Ja, så jeg tror nok ikke det er, vi vil nok ikke oppleve å se det resultat, eller den innsatsen og det spillet en gang til rett i neste kamp nå. Nei, jeg tror heller ikke vi kommer til å se Vicky fra start, selv om det hadde vært hyggelig. Ja. Så men vi skal ta til laget vi vil se. Ja, jeg vil se Reima fortsatt. Ja, ok. Men, da blir det altså da blir det Reima, Høybråten, Valles og Ringstad da. Ja, samme gjør jo det. Ja. Samme start som mot Stabæk. Ikke samme gamle, for det er jo ikke så gammelt, men samme som sist. Ja. Ja. Greit da. Det lytter nå du ikke vet, Leif Tore, heller ikke Ken, er at jeg spruter opp kaffen til Ken litt ekstra styrke. Ja. Det blir litt mer koffein, sånn at han er på ball. Det er viktig for podden. Står i senga halv natta. Ja. Jeg får ikke sove nå. Vi skal gå til midtbanen, vi. De to. Mm. To midtbaner. Men vil du ha der da, Jørn? Jeg vil ha Valles og... Jeg har litt lyst til å si Kutovic, men jeg mener egentlig ikke. Nei. Jeg tror Paulsson... Jeg tror Paulsson er der. Ja. Valles og Paulsson bakerst av, av midten, alt jeg på å si. De to er der, ja. De to er der, ja. Valles og Paulsson i toeren. Det er ikke bra i det hele tatt. Nei, det tror jeg gjør vondt. Der burde du kutta, men det... Valles... Valles og Paulsson i, som de to holdende midtbanespillerne for å ikke prate formasjon. Ja. Nå skal vi ha tre. Tre foran det igjen. Ja. Det er fem det. Det blir fem til det totalt, ja. 4-5 igjen spiller Sandefjord. Ja, hvem skal vi ha der da? Den er fin! Vi skal starte på venstre sida kanskje. Vi starter som regel på høyre, vi Leif Tore. Ja, hvorfor gjør vi egentlig det? Det er jo feil. Ja, det er rutin. For man leser høyre fra venstre på lagoppstillinger. Hadde vi vært en arabisk podcast? Ja, vi ser jo bakfra. Man må jo se laget bakfra. Vi starter slutter å prate så grovt. Vi starter jo å sette opp laget fra den bakerste spilleren. Ja, men når du ser det visuelt, hvis du hadde satt opp, så hadde Holmen vært der,
og så hadde det vært forsvaret der. Ja, men det er helt feil. Peke på podcast. Det er helt feil. Ja, men jeg prøver å forklare han hvordan man... Vi kan ta høyre først, men det er feil. Det er feil. Ja, ok da. Nei, det er ikke feil. Det er feil. Ja, men vi begynner på høyre, for det har vi alltid gjort. Ja, det er riktig. Ja, man kan tenke nytt. Nei. Det blir jo et kluss i systemet. Høyre. Ja. Ja. Mårer kan jo ikke spille etter det der. Nei, Mårer skal ikke spille. Han skal ikke sitte på benken en gang, etter min mening. Men Oskar da? Kan han sette han på meter og lekeland i ballrommet? Men hva med Mohamed Ofkir? Jo, er han et alternativ? Ja, det er han. Savnet litt Ofkir siste. Ja, egentlig. Ja, for jeg har lyst til å benke Asemi. Eller Asemi eller Engblom har jeg lyst til å benke. For Asemi er en spiss. Han er ikke en kantspiller. Nei. Og Rufo kan godt spille på venstre sida, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Så hvis vi har... Nei, men jeg vil ha inn Ofkir, jeg inne. Ja, Ofkir, Fella og Rufo. Åh, det var musikk. Ja, det, man sikker litt av den der. Ja. Og på topp da. Ja, der har du problemet da. Fordi jeg tror at det er ikke så stor fart i det laget til Bodø Glimt. Men så er spørsmålet hvor lavt legger de seg. Ja. Skal man satse på Asemi fra start som kan krige litt og få inn en heading eller fire? Eller skal man satse på Engblom som løper og løper og løper og løper? I denne kampen, Bodø-Glimt, Asemi har spilt der. Asemi fra start? Ja. Jeg er villig til å gå med på den. Det passer bedre i mitt hue. Ja, Asemi hjemme passer bedre i mitt hue. Ja, hverandre. Det gjør det. For Engblom har bare ett mål hjemme i år, han. Har han ikke det? Jo, har han jo. Gjerne har stemme her også. Jeg tror det, altså. Men nei, jeg hviler mot Asemi. Ja, han gjorde ikke noen knallkamp sist, men han spiller mot et lag han har spilt på, som han sikkert kjenner hvordan de vil spille. Og så er det jo den der gamle typiske at man skårer mot gamle lagkompiser. Mm. Ja, og da får du feire, ass. Ja, da setter vi Asemi på topp, da. Ja, men Engblom kommer inn etter maks 60. Ja. Ja. Kan nok hende det, ja. Ja. Vi får si det sånn da. Vi sier det sånn, vi. Ja. Skal vi takke Eians før vi begynner med resultattipsa. Takk for Eians for spons. Det må vi si. Mm. Og så er det resultattipsa, Torleif. 4-1. Torleif. 4-1? Ja. Ja, hvem skårer da? Asemi. Ja. Fella 2. Oi. Og... Ofki. Det er bra. Ken? 2-1. Det er tett. Det er tett her. Det er tett. Hvem skårer det? Paulsson og Fella. Paulsson? Mm. Heisan, det var noe nytt. Jeg tippet 3-1, det er ikke nytt. Nei, det er ikke. Men, ja, det er ikke nytt heller, for jeg tippet Reima som målskårer før, men nå har jeg trua på Reima, nå har han hatt sist forrige gang. Oi. Han nærmer seg. Han gjør det, vet du. Tenk deg den feiringen da, hvis han putter. Altså, den feiringen der ser jeg frem mot. Det må jo overgå 20-årsjubileumet. Det tror jeg den gjør også. Ja, den gleder meg til å se. Den gleder meg til å se den scoringen til Reima. Og ikke minst feiringen. Og så blir det... Hvordan skårer han da? Stupetting, eller? Ja, det må bli med føtten også. Ja, det må det. Ja. Sleiveren inn. Ja, det var deilig det var, egentlig. Og så en sleiv mot mål, men det går via en forsvarsspiller. Så blir det hans mål uansett. Det er sånn deilig. Asemi skårer, og Fella skårer. Se der, ja. Og så får skåret Fardal oppsett. 3-1. Deilig. Møt opp klokka 4 på stadion. Da rekker du å ta deg noe forfriskende i baren eller i kiosken. I regnværet? Neida. Regn eller sol. Det blir solskinn når de gamle legendene skal spille. Sol inn og sol ute. Ja. Ja. Sol i hjertet, sol i sinne. Skulle hatt ølservering. Magic Thorsen. Skulle hatt ølservering på tribunen når oppvisningen kommer. Ja. Altså, jeg vurderte i sted. Jeg hadde en tanke om at jeg skal stå med en øl bak målet Sandefjord spiller mot. Altså, legendene. Så gi til målskolen. Spørs om du hadde blitt slått litt ned på. Ja, det kan gjerne. Det er ikke super forbilde, men det hadde vært morsomt. Mini Jakobsen har spist quicklunch eller noe for noe. Ja, hadde du stått der med den ølen og servert målskoleren, så hadde du fått 7 års utestengelse. Med de klokken? Nei, kanskje du der. Oi, oi, oi. Ja. Hei, nå ble jeg satt ut. Nei, det er ikke noe mer å si egentlig. Møt opp på kamp. Husk å møte opp tidlig. Gjør det. Det er det viktigste. Støtt gutta.